Og Jesu navn. Jeg er veldig trøttur I det, men for å rønne gjøre et pikk lite video. Spør jeg til en spurning. Ta inn og hetta den ratta Bibelen. Hetta den ratta Bibelen. Luther, gamla danska, King James, Skrøder Matteus evangelium, og førska King James. Hetta alt textus og septus. Hesa Bibeln luika, hetta ein Bibel. Hesa standa allar og einum grundvalli som eitur textus og septus. Men her har du ikke bruk for hinnon ta du hever King James. Hever du King James, så hever du øyna som lykka som allar hinnar, og her som nekka her vel King James, her King James betre. Det nekar, det tvær møvlagar, hatta eller hatta, så for King James ratta vegin. Hon alltid her oppe. Her som hinnar halta Luitsindur, Luitsindur lagre, så King James hagre. Men vi virkjenner Luther og gamle dansko og alt det her. Vi virkjenner era bibler. Og Gudbrand Thorlaksson Østene fra 1544, som i Østene har siteret her på. Men vi sleppa Heson. Vi kan ikke mæla. Vi kan ikke mæla til vårt vi 12 Bibelen og halda til nu har vi Bibelna. Vi som King James tryggvande. Vi skulle bare hava King James. Ta hava vi Guds ord. Fullkomliga. Hava ikke bruk for nøkron øron iverhøver. Men ta nu King James tudd til førest, og hon lykka og I kvarjon åre og kvarjon punktu og alt som a snakka om. Her som føreska akkurat lykka som enska. Ta sier jeg til at jeg kan genga vi føresku altså. Du varst, jeg har det såløs at jeg fer ofta tur rundt Toftavatn, eller ned I hean og en gåan sommar og ta man vel at hava Bibelen av vi. Og hver Bibel tætje vi, tætje et manna koden kanska, og korde lomman, og hava Bibelen av en påsa. Og så av en støyne så leser I året som Herren har givet meg, og kanska et brått, tankapitlen, eller okkur tøylukt. Ja, men jeg tætje føresko vi. Du føringur, jeg leser førest, og jeg vet til sjálfur da jeg leser føresko King James, at da har vi årene tja gode, ratt tøyt. Jeg har ikke bruk for nøkron øron at supplera det som rønt, og så slett ikke. Vi bøkene som ikke røynar, som manglande og feilande og alt møvelig haltande, der kunne ikke supplera eller hjelpa hesare oppa nekran måta. Slett ikke. Her stande jeg. Og tid som snakka som så, eller sier som så, ja, det godt vi da finner en æra Bibel. Hon kastar ljus og Bibelna. Og så halda det Bibelna være okkur som vær, eller okkur som her ute I luftene, in the cloud, som man sier. Nei, God du gives et år til gjør. Hans ord de ikke bare, du vet, en dreimur, de given okkun. Så må vi kunne heva deg, og heva deg, enn ta av føreskun.
Så tid som sier som så at ja, det er godt vi tar nekva bøyblir av føreskon. Det er det slett ikke. Vi tar slett ikke bruk for det nekvun bøyblir av føreskon. Vi tar bruk for det til røttu av føreskon. Vi tar bruk for det øynare bøyblir av føreskon. Og jeg sier der, det er det som jeg har sitt og sagt ikon, altså, er uteljande ferier, og prekk vi da, øyna fra dagen nå, kvann morgon Arne for arbeids. Tid som ikke etter meg inn i Sjurdur KJV, jeg har jo en æra kanal som heter bare som heter FKJ. Til her, og jeg har upplådat en video i søstene. Det er ganske drank som ikke vet av tog. Nu har vi så fortalt det. Jeg har faktisk trudja kanaler. Så tid som sier til at hetta er Bibelen av føreskon. Victor, Dahl, Nudje Sottmalen, og så han den her snedia, føreska King James. Tid er vittløyt, tid er blind, tid var klaffar for egnon, tid vet ikke hva det snakker om. Tid vet ikke hva Bibelen er. Hetta er ein Bibel. Hetta er ein. Og når Lloyd synder arvese, så sånn her, men hetta stender alt av øyne grundarleie. Alexanderskun sande. Hetta er Alexanderskun sandur. Hetta er ikke Guds års kletta grunn det her, ikke av sånn. Tøy kan hetta slett ikke supplera hetta her, og det stender ikke oppi av kvarnøren, det stender ved søgn av kvarnøren. Hetta stender av klette, hetta stendur á sandi. Og det kommer tøyen av vysa. Tøy at 1000 år fra i det av, kommer heimen stadvekka standa. 18 år 1000 år rydje. Ta kommer henta bøkene standa. Som Bibelen i fyrjon. Og vi ser her, og så er det Alexanders Svass, som var i øyna tøy, men som ble rist, og som skrambla i nyer, og som feig for vinden. Hatt er ikke Bibelen. Hette er Bibelen. Høyleia Bibelen. Det var det som jeg vil si der. Og det vet jeg at du får delt av. Det måste bare få. Det måste bare få. Sannløysen poiner de som ikke har fragdøynen. Men det er altså sannløygen. Sannløygen. Guds år beg i Salme 12, 6-6 og fra Jesu egna munne og i Matteus 5, 16 og 24, 35 lovar det at sjálv årene sa gode skulle ikke bli borster. Ikke en gang en stav kraukur, eller en stavur, bøkstavur, og i lauene skal færast. Så ta er her. Hver er det? Jo, til hver varvått og i teksthaupen som kallast textus receptus. Største til grundarleie. Det vil si, og her blir fullt av faktisk 16 til samans utgaver gjørdar fra 1516 til 1633 av textus receptus. Og King James tøyerne tar brukt og tar hatt og atler seg her, tar hatt og Erasmus, Stefanus og Besa framfor seg, og tar rafførd så vi atler, men tar buntus ikke til øyn, og ikke til øyn utgave tja nøkken av dem, men for å valde og tan besta, tan grøyasta og heppeligaste lese i hotten innenfor rette teksthaupen, sier du. Innenfor rette teksttypo. Således fast du eina skurgaja, rønsaja bøk. Og vi trykker at hui at det som god hever, vi trykker at det var godsversk som framløyde King James Bibelna. At det var god som hei finger ut i.
og at det endelige produktet det som Gud gav, helt fra början av. Som ikke kan sia ikke være sannøyd, til at ikke opprunna handrit til nekra av de 26 bøkene og i alle bøyblene. Så at det kan slett ikke motsia. Men det altså det som vi tryggva. Jeg går til varvåta, og at jeg fører en spjæging fram, men det var alt til, så ble det samla, og så ble det atter kort saman i 8, og til det som vi har i det. Her. Og i King James Bibelen, Cambridge Standard Text. Cheers, vel.